Da jeg var liten var det tippeliga Folk var på kamper, det var stas å følge laget sitt Og midt på banen var en myndig dommer Som visste å se sitt snitt Når kippet taklet ble han sendt I dusjen Rekdal klaga, men det prella ganske enkelt da For den gang hadde vi en ekte dommer En som kunne stille ekte krav Dommer Edvardsen Stå opp igjen Svein-Erik kom tilbake Hvem skal dømme kampen nå Med stoisk ro Terje Hauge ser på video Nå kan vi lese nesten alle uker Om dommerstanden som ingen happy Æresmedlemmer I blinde forbundet Bare lønnslippen kan de se Svein-Erik gikk til underholdningsbransjen Hvor ingen responderer på gule kort Så la oss heller få han ut på banen Og helst bør det skje litt fort Kore dommer Edvardsen Stå opp igjen Svein-Erik kom tilbake Hvem skal dømme kampen nå? Med stoisk ro Terje Hauge ser på video Kore dommer Edvardsen Stå opp igjen Svein-Erik kom tilbake Hvem skal dømme kampen nå? Med stoisk ro Terje Hauge ser på video